elsker du, Jesus. Gi ditt hjerte til ham i kveld. Jesus gjør store ting i dag. Amen. Vi synes kanskje noen ting er små. Jeg stod her og tenkte på, for en vekke siden så hørte jeg om en som hadde så mye angst, at han ikke torde å legge seg og sove om natten. Han sov 2 timer hver gang han skulle sove. Så gikk han til Jesus med det, og er angst nok å gå til Jesus med. Ikke å sove om natten. Dere kan dere tenke noe hva som skjedde dagen etter han var bedt for? Han forsov seg om morgenen. Ja, halleluja. Altså, sånn er Jesus, han bryr seg om de tingene som vi sliter med, om de er store eller små. Så jeg vil vi skal få høre litt hva Jesus har gjort. Han har spurt om Jan Ole. Han opplevde noe spesielt med Jesus i går. Han har jo 1,5 time å kjøre hjem, så, og det var faktisk sterkt, så vi var litt usikre på om vi kunne slappe han av gårde, men han kom seg nå hjem og i seng i går, og han er i dag igjen. Har vi kommet frem og vittne litt, og skal vi høre at Gud kan gjøre mye rart. Hvordan var det når du kom hit i går på møte? Jo da, jeg var i dårlig form. Halleluja, Jesus er god. Han lever, og han er veien, sannhet og livet. Amen. Og han gjør store ting. Amen. Jeg har slettet en god del lenge med hjertet mitt. Jeg har skadet det. Jeg fikk hjerteinfarkt i 2011. Skadet var for lenge hjemme. Jeg visste ikke hva dette var for noe. Skadet, hjertet er nedsatt funksjon. 2012 ble jeg hjerteoperert. Men jeg sliter med det, har slettet, og det senere tid så har det vært ondt, så jeg har vært trøtt, det har vært smerte, og det har vært mange ting, så i går så følte jeg meg ikke i form når jeg kom hit, men jeg kjører fra Agnes, eller, ja, jeg og Johannes kjørte fra Agnes, og kjører med forventning, for at Jesus, han lever. Han er i dag, og han er på stand i bordet, og han vil møte hver en som sitter, ikke bare meg, men alle, men ha forventning, og slipp alle hindringer, la ingenting stå i veien. Når jeg kjører, så kjører jeg med forventning, jeg vil, vet du, jeg vet at Jesus har noe på gang, han har noe i gang i Vesterålen, men vi må være engasjert. Og brennende, for Jesus, han lever, og vi elsker ham. Så, når jeg kom hit i går, så hadde den hellige ånd påminnet meg da, at jeg skulle få forbønn. Og jeg fikk det. Og jeg fikk det kolossalt, skulle jeg til å si, så når jeg har hatt det med hjertet,
Så jeg sa til Solfrid, hodeførd, og hun sa på. Men uansett hvem som ber, Jesus gjør det samme for hver enkelt. Alle har fått den autoriteten i Jesu navn. Og jo, jeg har kjent kraft og ut av mange som har vært så det, men i går var det en spesiell opplevelse for meg. For jeg har slett det og gjort uhyre vondt. Det er akkurat som jeg sa til Solfrid i går, det er akkurat som en knyttneve som bare tar fatt og så griper det og så presser det. Og du blir trøtt, du blir sliten, du blir kanskje engstelig og... Men så jeg sa det hvordan det var. Og Solfrid, hun gjorde det Jesus har sagt. Hun gikk på ordet og tjener inn til Jesus. Og det er det vi skal, alle skal være. Og når hun la hendene på, så kjente jeg bare en kolossal varme. Og jeg greide ikke å stå på føttene til slutt. Og jeg ble ned på gulvet. Og den hellige ånd arbeider i meg. Kan ikke fortelle hva. Men det strålte varme opp og ned. Og gjennom hele kroppen og opp gjennom nevene og bak i ryggen. Jesus har løst meg ut av dette her og da. Jeg var helt god. Halleluja. Amen. Det var så godt i dag, for jeg stod i morges. Og selv om han hadde snøa, så ikke jeg er så veldig glad i. Så tok jeg styrskofla fatt, og så var jeg ute, og så priste jeg takket Jesus. Og så kjente jeg, for jeg... Den pusten når du får det der med hjertet, du blir nedsatt i den pustekapasiteten. Men det var løst opp, og det er freske lufta der ute, så det bløs. Hva som bryr seg når du har Jesus fra en leve? Kom til han i dag, og vi helbreder, for han er her med sin helbredelse fra. Jesu navn. Fantastisk! Hold deg i linse. Gå i linse. Er det noen flere som har lyst til å si noe? Takk, Jesus. Det skjedde noe her i formiddag også, men... Ja. Takk, Jesus. Ann-Irene, hun er fra Ballangen. Det har du hørt om. Narvik, ja, men hun bor i Ballangen, og det er hun som er med og leder menigheten der. Vi har fått henne hit. Hva som skjedde med deg, Irene? Ja, jeg satt jo her nede og hørte på den fantastiske undervisningen til Solfrid. Og jeg var så grep av den der undervisningen her, og det her med å... Man er jo i bønn, men det her å be til Gud som din pappa. Og det var så mange ting som var sagt her, også i bønnene og alt det her, og budskapet som Grete kom med det her med at... Og det var egentlig vel da det begynte, da hun kom med det budskapet, at du som ikke har hatt den pappa, jeg er din pappa. Ja. Og jeg må jo si for min del, så hadde ikke jeg... Jeg hadde vel kanskje det du kan kalle en pappa inntil jeg var 3-4 år. Men på grunn av alkoholisme, så var ikke han lenger den pappaen. Så når hun satt og fortalte litt her og Solfrid, så begynte det å bevege seg i meg. Jeg tenkte, hvis jeg kunne hatt den pappaen, de følelsene og alt det her, og så kom Anne Grete med det budskapet som hun kom med. Og da begynte det å skje noe med meg. Og da begynte den hele ånden å si til meg at jeg skulle gå frem til forbød. Men jeg tenkte, nei, jeg trenger ikke gå frem til forbød. Og han begynte å jobbe med meg her, i det her greiene her. Og til slutt så endte det jo med det da, at jeg gikk frem til forbød. Jeg kan jo si det at, for ikke å si så veldig mye, så kan du, som leder for en menighet kan du si, så er det jo ting vi går på, det er ting vi opplever. Det kan være tunge ting som vi står i mange ganger. Og det har jeg også stått i. Og da jeg kommer frem her og de begynner å be for meg, så begynner det ting å skje med meg her fremme.
Det var akkurat som hele kroppen gikk på meg. Det var jeg hadde ikke kontroll over kroppen min. Jeg sto her, det var akkurat som jeg ble, som Jesus tok bort noe ifra meg. Ja. Han tok bort noe stressrelaterte ting og noe som er tunge ting som man mange ganger kan få på seg i løpet av en tid. Og jeg gikk jo i gulvet her for full musikk her, men det er jo jeg vant til, for jeg går ofte i gulvet, men det var noe spesielt i dag. Og jeg måtte si det der nå, kom til meg selv igjen og kom meg opp, at det var, jeg hadde mestet noe, og så ble det bedt over meg her, og han Arne var rett inn i min situasjon, ja, og da var det gjort, ja. Så, og nå vil jeg bare begynne å kjenne hvordan en hel land begynner å jobbe her. Og da, jeg vil si til dere, og all ære til Jesus for det som skjedde i dag. Jeg vil si til dere, begynne Herren å arbeide med deg når du sitter nede i benkradene. Kom deg fort frem, som svint altså. Kom deg bare fort frem. Ikke hold deg tilbake, men gå frem. Og jeg tenkte på det også i dag, senere i dag, at jeg skulle frem i dag. Jeg skulle til Sortland. Plutselig så var det at jeg skulle til Sortland. Og jeg tenkte underveis at nei, kanskje jeg skal la være å fære til Sortland, for det er jo godt å være hjemme og bare slappe av og sånn. Men jeg fikk det for meg, jeg skulle til Sortland. Ja. Og Gud har lagt en plan for livene våre, og vi vet aldri hva som kommer til å skje. Men når vi kjenner at den hellige ånd begynner å dreie deg, kom deg fortest mulig frem og kom deg dit du skal. Ikke finn på 1000 unnskyldninger for å holde deg hjemme. Bare gå i Jesu navn. Amen. Gud er god. Amen. Halleluja. Halleluja. Elin. Ja. Elin bruker ikke spørre. Dere vet at Gud helbreder. Amen. Og Elin kom og måtte, i fjor, var det ikke i fjor? Fjor, høst. Ja. Så kom, ble jo Elin bedt før. For hun har vært plaget med psoriasis. Og hjerte og masse sånn styr. Ja, men Gud. Men så sier jeg, Elin, hvordan går det med hendene dine? Men fortell det. Du blir bedt for når det gjelder hendene dine før? I fjor. Ja, når det gjelder hendene mine, så har jeg jo hatt det nå i, ja, cirka 3 år. Mm. Da begynte det. Og jeg begynte å få seg smerter i hendene. Ikke kunne jeg røre på fingrene. Ikke kunne jeg nesten røre på noe som heter lett. Og jeg var hos den ene legen etter den andre legen, og fikk den ene medisin etter den andre medisin, men ingenting hjalp. Og så, men så vet du at vi har en mektig Gud. Han er legenes lege, han er kongenes konge. Han er den største kongen av alle leger. Og så sist, da de var her, så satt jeg der bake. Og jeg hadde så verk i hendene at jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre av med henne. Til slutten av møtet så kom Solfrid bak til meg. Og så ba for hendene mine. Så gikk det en varme gjennom hendene mine, så sier Solfrid til meg, men Elin, du må jo få en annen farge på hendene. Da jeg så ned, så jeg det noe som skjedde. Og så gikk det en stund, og jeg begynte å bli bedre og bedre. Men så vet du at det er en som vil røve ifra oss, når han begynte å gjøre sitt gjerning i oss. Så begynte jeg å få tilbakeangrep, men da gikk jeg gikk imot det, så sa jeg, Jesus, det her vil jeg ikke ha. Dette må bare vike i Jesu navn. Så bra. Amen. Og siden da har jeg ikke kjent hverken symptomer, eller noe ut av sårene, eller det som var på hendene. Mm. Det er borte. Halleluja. Gud er god. Og er det noen som kan jo komme og fortelle meg at ikke vi har en mektig Gud? Haha, takk Jesus. Vi har en mektig Gud. Amen. Han er Herren og Herren er overalt. Ja. Og jeg vil si, har det ikke vært han, så vet ikke jeg det. Takk, Jesus. Amen. Takk, Jesus. Fantastisk. Det var veldig bra det du sa på slutten.
det jeg tenkte på. Vi vet jo at du vil redde deg, men at man går tilbake når noen prøver å røve deg fra en. Halleluja! Ikke vi god? Godt! Det er sikkert masse annet vi kunne ha fortalt. For det er stadig ting som skjer, men nå skal vi få litt sang igjen, og vi priser Jesus gjennom sangene. Og så skal vi jo ta opp Moses kollekt. Og så slipper vi jo Sofie til når hun kjenner at tida er der. Vær så god. Og så får vi se hva som skjer videre. Halleluja. Ja, da har vi fått for alltid bekreftet at Jesus, han er midt iblant oss. Amen. Vi hører at han er det. Gjennom det vi får høre, vitnesbyrd. Fantastisk! Bare Jesus kan gjøre sånt. Ja. Amen. Tenk at du får være her og være på det, da. Klyp deg selv i armen og si, jeg er her! Tenk at jeg er her! Halleluja! Altså, det er jo mer enn... Altså, du snakker om eventyr, altså. Har du en drøm, har du hatt en sånn drømmeopplevelse i livet, en drømmereise eller noe sånt, du kunne tenke deg virkelig være med på, det er her i kveld. Det er drømmereisen din. Noe større får du ikke oppleve. For Jesus, han er her. Amen. Fantastisk! Amen! Hva er forventning til han? Så vil jeg at uten noe vil at du skal bare... Kom inn for ham, gjerne lukke øynene dine, hvis det er naturlig for deg. Bare si Jesus, nå er jeg her hos deg, sammen med deg, og nå vil jeg være i ditt nærvær. Og så tenker du ikke på det som er rundt deg, eller sidemann, eller de som står her oppe, eller noen andre. For det er helt uinteressant. Men det som er interessant, det er Jesus. Amen. Lover du meg i kveld? Ja. Halleluja! Takk. Til Golgata, hvor Jesu blod ble høst for meg. Jeg ser han så, hans kropp som led, min frelse på et kors av tre. Siste ro, det min kraft. Jeg var med i Josefs grav, bevåknet av soldat og stein. Guds eget sønn, du er for meg.
Halleluja. Gud er god. Han er bare så utrolig god, og det er... jeg tenker... Kanskje du er her og ikke er vant til denne typen måte å være, ha møte på. Men det gjør ingenting. For hvis ikke du er vant til det, ja, så bli vant til det da. Det er så godt å bare stå i lovsangen og sånn. Før så, jeg husker jeg tenkte det liksom, skal jeg ha hendene sånn, eller sånn, eller sånn, eller skal jeg bare sitte, skal jeg stå? Og så ble jeg så teknisk. Og så tenkte jeg, nei, samme det, jeg gjør akkurat hva jeg har lyst til, og så spør jeg ingen om hvordan jeg skal tilbe, for jeg tilber Jesus. Jeg tilber min frelser, jeg tilber kongenes konge, herrenes herre. Og om jeg står eller sitter, om jeg ligger eller går, så tilhører jeg han. Og det er han det handler om. Og han er verdt hver eneste lovprisning. Alt jeg kan klare å dytte ut av denne munnen min. Av alt jeg greier å finne på av ord, både på norsk og på andre språk. Det er det samme, for han er verdig. Han er verdig. Han er verdig i all pris, all ære, i all evighet. Og det er han vi har blitt samlet for å prise. Og jeg tenker, om vi så bare hadde stått her resten av kvelden på den måten, så kunne jeg klart det her. Kanskje jeg måtte hvile beina litt innimellom da. Men da hadde jeg kanskje vært på kne, jeg vet ikke. Men bare det å være innenfor Jesus og kjenne etter. Kjenne etter at Jesus lever. Han lever. Han lever i dag. Han gjør tegn, under og mirakler i dag. Han er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Han har ikke forandret seg. Det er vi som forandrer oss. Vi begynner å få litt sånn, litt groms i kanalen. For å si det rett ut, så får vi så mye sånn religiøse greier og ting og tang som setter seg fast. Og så glemmer vi. Så glemmer vi hva det handler om. Det handler bare om Jesus. Det handler om at han skal æres, han skal opphøyes, han skal løftes opp. Det er han vi snakker om, det er han som setter oss fri, det er han som har frelst oss, det er han vi skal være sammen med i all evighet. Det er bare Jesus. Vi trenger ikke å snakke om noe annet enn Jesus. Vi trenger ikke 8 veier til bedre bønneliv, eller 13 veier til hvordan du skal få en Mercedes. Vi trenger bare Jesus. Det er ikke noe annet. Jeg vil ikke ha noe annet enn Jesus. Bare den der Jesus, gi meg Jesus, bare Jesus. Det er sånn, ja, bare Jesus.
Og det er sånn at når du kjenner på den der, har du sett han? Har du smakt han? Har du tatt på han? Har du følt han? Har du snakket med han? Har du vært i nærheten av Jesus? Har du kjent det vibrerer i neseborene? Du bare sier, Jesus! Unnskyld! Nei, jeg sier ikke unnskyld. Kjære Gud, vet du, jeg er så glad i Jesus. Jeg kan ikke noe for det. Jeg bare blir mer og mer glad i Jesus ettersom dagene og ukene og månedene går. Jo mer jeg blir kjent med skriften, og jo mer jeg ser han. Jeg blir gal. Jeg er tussete forelsket i min Jesus. Han er brudgommen. Jeg skal en dag skal jeg stå foran han, og jeg skal få lov å se han akkurat sånn som han er. Jeg skal få lov til å få virkelig kjenne og tenke, og håper jeg at jeg ikke står der og tenker, åh, var det mer? Har jeg gått glipp av en hel masse? Jeg har lyst til å stå der og tenke, ja! Jeg ble kjent med det her også. Her i livet. Jeg ble kjent med det her. Jeg fikk lov til å leve dette livet. Jeg fikk lov å være sammen med Jesus. Det finnes ikke noe sterkere enn navnet Jesus. I navnet Jesus må demoner fly. I navnet Jesus må hver sykdom, hver diagnose må bøye seg. I navnet Jesus så må kreftceller dø. I navnet Jesus så må nye friske celler bare komme til liv. I navnet Jesus så må absolutt alle ting bøyer seg, inkludert oss kristne. Og du har hørt budskapet. Det har gått ut, kom til meg, kom til meg. Det er meg, det er meg, det er jeg. Det er meg det handler om, sier Jesus. Det er meg, det er meg du vil ha. Det er meg du vil ha. Du leiter hit og dit, men det er meg du vil ha. Ingen andre kan stille den sulten. Ingen andre kan stille den tørsten enn Jesus. Og du kan høre den ene fine prekene etter den andre. Du kan lese og du ruller bort etter gulvet. Du kan riste. Du kan sprille som en laks. Men det hjelper ikke hvis du ikke har et tett og nært forhold til Jesus. Og da er alt det andre helt normalt. Kjære Gud. Det er sånn. Jeg vet ikke om det er normalt å være så gærne til Jesus. Jeg håper det. Jeg håper det. For tenk om, for jeg snakket om det i formiddag. Så snakket jeg om dette her om å være at Gud er far og Gud er pappa. Men for å komme inn i hans sannheter og i hans rike, så må vi være som barn. For å komme inn i det. Og jeg tenk om hele Guds menighet kunne være skikkelig barnslig. Skikkelig barnslig. Ordentlig. Altså ikke med smukk og sutteklut, altså. Men ordentlig sånn der, sånn barnslig. Ikke bry seg, liksom. Bare være sånn, Gud, jeg vil ha det. Jeg vil ha det nå. Jeg vil ikke vente til etterpå. Jeg vil ikke vente til etterpreka. Jeg har ikke tid. Få den dama til å tise til. Jeg må ha det nå. Har du sett unger? Jeg skal ha det, jeg skal ha det, jeg skal ha det. Skal nå, nå, nå. Jeg vil ikke vente. Og så er det litt tålmodig. Og så bare, mer. Hvorfor må vi vente til ettermøte med å møte Gud? Hvorfor kan vi ikke ha ettermøte, førmøte, undermøte og ettermøte? Og dagen etter? Hvorfor kan vi ikke bare ha ettermøter? Ja, kjære Gud. Jeg må prøve å holde meg på plass. Vet du, jeg... Kjære Jesus. Ja, men jeg... Når jeg hører sånne vitnesbyrd, når jeg hører at Gud er Gud... Når jeg hører igjen og igjen, og la oss begeistre igjen og igjen, alltid fra hodepiner til kreft, hva som helst, bare la oss begeistre. Tenk om Guds menighet kunne være litt begeistre. Kan være glad. Ja, jeg er glad, jeg er solfred. Ja, men fortell det til ansiktet ditt da. La ansiktet ditt fortelle at jeg er glad. Og gjerne kroppsdelene også. Gjerne, vet du, så kan man være, har dere sett, altså noen av dere ser sikkert på sport. Jeg går ut ifra noen av dere liker sport. Jeg begriper ikke greia. Bortsett fra at jeg liker sport, men jeg liker ikke sånn. Så egentlig nå tenker jeg, nå får jeg vel... Ok. Jeg skal være ærlig. Jeg liker boksing. Ja.
Jeg liker Cecilia Brekkhus. Jeg beklager hvis det er et anstøt for deg, hvis du er sånn anti-vold, men... Altså, mannen min hadde aldri sett meg, for jeg, liksom, han ser på sport, zapp, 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 ikke sant? Og jeg bare, kjære tid. Og så var det, så skulle det være, omsider skulle det være en kamp med Cecilia Brekkhus. Og jeg hadde aldri, jeg hadde ikke sett det egentlig sånn, jeg hadde bare sett sånne klipp. Og det var sent på kvelden, og mannen min sitter i sofaen, og jeg sitter her, og jeg sitter og venter, ikke sant? Og dette her begynner. Og til min, vet du, dette her, jeg prøver å holde meg, liksom prøver å holde meg rolig, for jeg er jo en sindig person. Men du vet, den ene runden etter den andre, og jeg ser det åndelige, vet du. Jeg ser det åndelige, det er det jeg ser, det er det jeg ser, ikke sant? Jeg ser denne motstanden, ok, åhå, ikke sant? Og der har du Cecilia Brekkhus, den dama, og bare slår til med den kraften, og hvor har jeg det fra? Et eller annet sted her inne. Og vet du, da tenker jeg bibelsk med en gang, vet du, åh, Guds kraft, bare bam! Ja, og jeg er der, ja! Ja, kanskje jeg er litt voldelig, men ja! Og du vet, til mann, vet du, Bjørn, dere som har sett Bjørn, han er en rolig mann. Han er veldig rolig. Han er veldig stille og rolig. Han er liksom, det er sånn, når jeg sier liksom til Bjørn, kom da. Og jeg, kom da! Ja, ja, da jeg kommer, ikke sant? Men altså, han er ikke treig, altså. Det er ikke det, men han bare tar det med ro. Mens jeg er sånn, nå, med en gang. Så han sitter jo der rolig. Og så kom denne kampen i gang, vet du. Og jeg, og til slutt, vet du, så jeg står på gulvet. Jeg som ikke er sportsinteressert. Og mannen min, han kikker jo mer på meg enn på TV-en og bare... Og jeg bare, kom igjen! Og helt overengasjert over dette her. Og gråter og ler og er helt kjempebegeistret. Og jeg tenker, gjør det noe da? Vi kan være begeistret for sånne ting, men vi klarer ikke å hoppe og sprette litt for Jesus nå. Se på fotballfrikere, har du sett de folka? Har du sett dem? De tegner seg i ansiktet. De kler på seg merkelige klær. Noen av dem, de kler av seg og flyr ut på banen. Har du sett? Men det er greit. Mens vi, som virkelig har noe å være begeistret for, vi sitter, halleluja, priset være Herren. Og jeg mener ikke at alle skal, men tenk om vi kunne være litt barnslige. Tenk om vi kunne være litt barnslige, og slippe den gleden løs litt. Så kanskje da folk tenker, oi, se disse menneskene, de har en glede som du ikke kan finne i en flaske, eller i et pilleglass, eller noe som helst. De har en glede som kommer innenfra, som bare kommer og som sprenger på, som de ikke klarer å holde igjen. Det er jo bare helt nydelig, sånn her før i dag, ikke sant? Så vi var i forbønn her, sånn, og plutselig så var det latter. Og plutselig, og du klarte ikke å slutte med den der latteren. Det var, ja, men gjør det når vi ler litt i Guds hus, da! Herligheten skulle vi ikke le, så tror jeg at lattemuskler er ikke fra djevelen, skjønner du? Kjære Jesus, jeg må prøve å holde meg til. Jeg elsker å le, jeg elsker å fryde meg med Jesus, og jeg har rotet meg helt vekk allerede, så nå skal vi bare, har du Bibel, så skal vi til Markus evangelium. Der har vi vært, og der blir vi. I hvert fall litt da. Kjære Jesus. For dere som ikke har hørt meg før, jeg var en gang en sindig predikant. Det har jeg sluttet med. Jeg var en gang veldig stille og rolig og flink. Jeg hadde innledning, tre punkter, avslutning, og så videre. Fryktelig kjedelig. Ja. Halleluja for de som kan det. Jeg gidder ikke. Kjære Jesus. Markus evangelium, kapittel 6. Kjære Jesus. Ja, hvis du trodde det med Brekkhus var morsomt, så skulle du jammen høre når jeg snakker om pistasjeis. Det er verre. Det er altså en av boksing og pistasjeis, det er liksom, ja. Men det er bare Cecilia Brekkhus, altså, bare for å ha sagt det. Altså, sånn. Egentlig, jeg synes ikke noe om da Tyson drev og beita øret på han fyren, det likte jeg ikke. Sånt gjør man ikke. Nei. Kjære Jesus. Markus 6, har du kommet hit? Ja, så fint da.
Vers 45. Ja, man ble litt til, ja. Ja, ok. Straks nødde han, altså Jesus, disiplene sine til å gå i båten og dra i forveien over til den andre siden, til Betsaida, mens han selv sendte folk av sted. Og da han hadde tatt avsked med dem, gikk han opp i fjellet for å be. Da kvelden kom, var båten midt ute på sjøen, og han var alene på land. Han så at de slet hardt med å ro, for de hadde vinden imot. I den fjerde nattevakt kom han til dem vandrende på sjøen og ville gå forbi dem. Men da de fikk se ham der han gikk på sjøen, trodde de at det var et spøkelse og satte i et skrik. Det må ha hørtes veldig spesielt ut. For de så ham alle og ble slått av skrekk. Men straks talte han til dem og sa, «Vær frimodige, det er meg, frykt ikke!» Han steg da opp i båten til dem, og stormen stillnet. Men de var helt ute av seg og forundring, for de hadde ikke fått forstand av det som var skjedd med brødene, men deres hjerte var forherdet. Da de hadde krysset sjøen, la de til ved Genesaretlandet og fortøyde der. Og da de steg ut av båten, ble han straks gjenkjent. Folk løp omkring i hele nabolaget og begynte å bære de syke i bårene deres dit hvor de hørte at Jesus var. Hvor han kom, til landsbyer, byer eller bygder, la de sine syke ut på torgene. De ba ham at de måtte få røre om så bare ved minnedusken på kappen hans, og alle som rørte ved ham ble helbredet. Amen. Her er det mye gull. Her er det så utrolig mye gull. Først og fremst, jeg liker å tygge på det. Jeg liker å se for meg hva som egentlig skjer her. Altså, her har det da vært et brødunder av mye forskjellig som har skjedd. Og du kan jo lese, hvis du leser i Matteus, så står det omtrent samme historien, men da er det med dette da Jesus gikk på vannet. Men jeg har valgt akkurat den her. Her er det altså, det har skjedd en hel masse fantastiske greier. Og det som da etter hvert skjer, er det at Jesus han gir beskjed til disiplene sine, at nå får dere gå foran. Nå, setter dere i båten. Dere skal over til den andre siden. Og det er jo veldig grei beskjed når Jesus sier du skal til andre siden, så kommer du til andre siden. Gjør du ikke det? Det er jo dit du har tenkt det, hvis Jesus sier det. Og så, det som da skjer videre. Altså han tok avsked, og så gikk han opp i fjellet for å be. Og så når kvelden kom, så var båten da langt ute. Langt, langt ute. Og det var, de hadde vind imot. Det betyr altså at de hadde skikkelig motvind. De sleit. De kjempet, og de rodde, og de stampet, og de hadde skikkelig problemer med å komme seg over. For det står her, altså, i den fjerde nattevakt, det er cirka mellom klokka 3 og 6 på morgensiden, da står Jesus på land. Se det for deg. Jesus står på land, på strandkanten, og så ser han at de sliter. Han står og ser på. Det er mørkt. Det er vind imot. Når det er mye vind, så er det antageligvis en del bølger. Det er ganske voldsomt vær. Og Jesus han står bare på stranda der og ser på. Hvorfor i alle dager står det? Det står det at han var alene på land, og så står det i vers 48. Han så at de slet hardt med å ro. Så han sto og kikket på dem. Han observerte. Han så at de sleit. Han så at de jobbet. Og midt i dette her så velger altså da Jesus å gå i deres retning. Han beveger seg i deres retning, og han setter føttene ut på et vann som er i opprør. Bare tenk deg det alene. Det er Jesus vi snakker om. Han setter føttene ut på et vann som ikke er stille. Kunne han ikke bare stått på stranden og sagt, «Shhh!» Laget seg en fin autostrada. Bare gått fint, liksom, rydda litt, og kanskje liksom delt vannet, kanskje til og med, for det kan jo skje. Kunne han ikke bare brukt kreftene sine til å sørge for at det var lett å gå? Når han først skulle gå på vannet, så trengte han ikke gjøre det vanskelig. Det var jo imponerende nok over at han bare gikk på vannet. Han trengte jo ikke å gå når det var bølger. Og han kunne jo ha hjulpet disse gutta. Men er det?
Jesus han setter foten utpå, og han begynner å gå imot dem. I motvind, i bølger, i et stormvær. Og så står det han hadde tenkt seg forbi. Jeg vet ikke hvorfor Markus forteller det. Det er en detalj. Men Jesus hadde faktisk tenkt seg forbi og fortalt, nei, Jesus, han var ikke sånn. Nei, det er ikke det det betyr. Han var ikke sånn at han, som Jesus. Jo, men det står jo det. Han hadde tenkt seg forbi. Det er det står, sant? Men da så de han. Da de fikk se han der han gikk på sjøen, trodde de at det var et spøkelse og satt i et skrik. Tenk deg, der er Jesus ute og går. I bølgene. Han er i retning dem, og så hører han «Aaah!» Altså, er du her, eller har du gått hjem? Ta med deg far. Skrik! Altså, et skrik! Han hører de skriker! Voksne menn som skriker er ikke pent. De skriker i båten. De er vettskremte for denne mannen som kommer gående imot båten. Men han er jo da tydeligvis ikke sånn, men han ser ut som han egentlig er ufarlig og har tenkt seg forbi. Og de tenker «Åh, det er spøkelse!» Men da talte han til dem. Og når Jesus snakker midt i en storm, så hører du allikevel. Normalt sett hvis noen prater midt i en storm, har du prøvd å prate i en storm? Men det står ikke, da ropte han til dem. Hei gutter! Står ikke det? Da talte han til dem. Stemmen hans, ordet, bar igjennom denne stormen, dette vindværet, dette bråket. Og de drev rodde, ikke sant? Mens han, Jesus, han bare talte til dem. Vær frimodig, det er meg, frykt ikke. Han steg da opp i båten til dem, og stormen stillnet. Men de var helt ut av seg forundring. Tenk det, når vi får bønnesvar, så er vi helt ut av oss av forundring. Nei! Helbreder meg? Bruker meg? Nå! Ja, han har utvalgt seg, hver enkelt av oss. Og så ser vi lengre ned der, og så ser vi der vers 53. Så står det da, de hadde krysset sjøen, la de til ved Genesaret landet og fortøyde der. Men det var ikke dit Jesus hadde bedt dem å dra. Og hvis man ser her, i vers 45 så står det at han sa at de skulle til Betsaida. Det er et helt annet sted. Da. Det er et helt annet sted. Hvis du finner et kart eller noe sånt, så ser du at det er en helt annen retning. Jesus sa at de skulle over til den andre siden, de skulle til Betsaida. Men så skjer alle disse tingene, disse stormene, disse greiene. Denne stormen og dette vindværet og disse tingene som skjer med at de får dette møte og miraklet med Jesus, der egentlig Peter også da går på vannet, det er jo en egen historie. Disse omstendighetene som skjer her fører til en kursendring. De skulle egentlig dit. Men på grunn av at noe skjedde med at Jesus kom inn midt i denne situasjonen, selv om Jesus hadde sagt at det skulle over til den andre siden, så likevel, så stormen førte til en kursendring. Den førte til at disse som hadde stampa og slitig og krangla og herja og ordna, plutselig så kommer de til Genesaret landet. Og hva skjer der? Det er et fruktbart land. Det er et veldig godt land. Og det som da skjer med en gang, det er ikke en land besatt som kommer ut av gravhuler eller et eller annet sånt noe mas. Nei. Han ble straks gjenkjent. Og folk løp omkring i hele nabolaget og begynte å bære de syke bårene deres dit hvor de hørte at Jesus var. Og hvor han kom til landsbyer, byer eller bygder, la de sine syke på torvene. De ba han om at de måtte få røre om så bare ved minnedusken på kappen hans, og alle som rørte ham ble helbredet.
Fram til da så hadde det vært å stampe og stampe og stampe og stampe. Åh, og for liksom, ja, åh, så skal dette gå. Hvordan skal her, nå er, plutselig så er det det, og så er det det, og så er det farisere, og så er det ditt, og så er det datt. Og så er det krangling overalt. Og plutselig, midt i denne stormen, midt i at de var slitne, midt i alt sammen, så er det en kursendring hvor Jesus bare fører dem rett inn der hvor det er god jord. Der hvor evangeliet blir tatt imot. Der hvor de tror at han er den han sier seg å være. Plutselig. Det er alltid et plutselig. Og jeg tenker, jeg vet ikke om du på en måte forstår litt av tanken min og bildet mitt. Dette her med at vi går gjennom livets stormer. Og noen ganger er vi så slitne. Og noen ganger så stamper vi imot, og vi kjenner det er motvind, og det pisker, og det pisker, og vi tenker, kjære Gud, hvor er du hen? Og så ser vi noe som vi tenker, det der, kan det være Jesus da? Det ser jo ikke, ja, og så blir vi kanskje til og med redde hvis det er noe vi ikke har sett før, som kanskje er uvanlig. Tenker, nei, men det der er vel ikke Jesus? Og så hører vi stemmen han sitt, ta det med ro, det er meg. Så kommer han opp i båten, og så blir det en kursendring. Og jeg tenker at som Guds folk, vi trenger en kursendring. Vi trenger å slippe å stampe imot storm etter storm etter storm etter storm. Og konstant være i motvind og motvind og motvind. Hver eneste gang vi går ut av døra, vi prøver å vitne om Jesus, så får du bare motvind, motvind, motvind. Men enhver storm har en kursendring i seg. Hvis du lar han få lov til å endre. Og her gir Jesus denne muligheten, han forteller om det her, at rett og slett, her kommer han til et sted hvor det er folk som er sultne. Folk som vil ha det levende brød. Han, de vil ikke bare ha tegn under, fordi at det liksom vil vise oss, de vil ha han. De har hørt om han, de vil, ønsker å gå med han, de ønsker å få tak i alt han har, de løper og de henter alt og alle, de har tro. De har tro nok til å hente naboene. Kom, de legger dem ut på gater. Og i det Jesus går forbi, så er det bare nok å bare strekke ut handa til minnedusken. Det var de duskene som var nederst på kappa hans. De har nok tro til å bare strekke handa ut. Bare for, åh, og så ble de helbredet. Alle som rørte ved ham, ble helbredet. Plutselig så kommer han inn i en dimensjon. Med tegn, under og mirakler i bøtt. Og jeg vil dit. Jeg vil dit. Hvor når man bare står og ser det at Guds menighet har fått en kursendring. At denne gamle skuta opplever at stormen har ført til en kursendring. Og at vi nå kommer inn i farvann. Hvor det er tegn, under og mirakler. Hvor Jesus er midt iblant dem. Hvor ryktet går ut. Om at Jesus har kommet. Og nå er det tid. For folk er så sultne. Folk er så sultne på Gud. Er du klar over hvor sultne de er i forhold til det alternativet? En alternativ messe, den drar tusener på tusener av mennesker. Det er så mange, altså jeg anbefaler deg ikke å gå inn der, men hvis du, går, hvis du er sånn som liker å undersøke, så er det faktisk nettsider som averterer med den ene alternativmessa etter den andre. Det er, du kan gå fra messe til messe, at det er, og folk betaler i dyre dommer for å komme inn. Og de betaler for å komme inn, det er en ting. Og når de kommer inn, så betaler de hver eneste en for at de skal fortelle om fremtiden, at de skal hile dem, at de skal ha forskjellige sånne type ting og tang. Alt dette her de betaler, det kan koste tusenvis av kroner å ha en hel aften på en sånn messe. Folk er så sultne at de er villige til å gjøre hva som helst, fordi de er sultne på det åndelige. Og de får ikke det de trenger, så de drar på neste messe. Og betaler tusenvis av kroner, og får ikke det de trenger, og drar på neste messe. Og når de da ikke får det, så tenker de, da må jeg melde meg på et kurs, så jeg får lære å gjøre det selv. Og så går de på det ene alternativ kurset etter det andre, og så begynner de med det og det. Det er fordi de er sultne. De er sultne på Gud. Det er noe inni dem som roper etter, det må være noe mer. Jeg må ha noe mer. Jeg lengter etter noe mer. Og det er sånn som,
Jeg leser ikke Se og Hør. Jeg bare sier det, jeg leser ikke Se og Hør. Altså, hva du gjør, det bryr jeg meg ikke noe om. Men sånt sladder synes jeg søppel. Jeg gidder ikke å menge meg med baksnakking og sladder, og jeg synes det det verste sladrebladet. Så da vet du hva jeg mener. Jeg har ikke tenkt å gå rødde i din bladhylle. Men for meg, så det der hvor de bruker tid og energi på masse sladder, det meste er bare løgn. Men noe av det er bra også. Men allikevel så tenker jeg, altså, må du lese et eller annet sånt, og så ta en eller annen her og nå, eller et eller annet sånt, og det er sikkert bedre. Jeg vet ikke. Jeg har ikke anelse, men i hvert fall så hørte jeg nå at... hvis du har vært rundt, hvis du, ikke sant, du ser jo overskrifter hvis du er i butikken og sånn, så der setter de og ser og hører rett ved kassa. Og der var det liksom at der hadde du da Märtha Louise, og det, for hun er jo så populær. Altså det er jo veldig populært nå, med Märtha og hennes engler og hennes gjengefolk, ja, alt det der. Og det er så populært, vi skal ha et moteshow nå i Holmestrand. Hvor de skal ha motoppvisning, altså skal bare vise mannekeng-oppvisning. Til og med der hadde de invitert Märtha Louise for å komme og dele det hun hadde på hjertet sitt. Til og med der. Altså hun er velkommen overalt, for folk vil bare ha det. Og det drar så mye mennesker, for folk er sultne. Folk er sultne og tørste, og de vet ikke hvor de skal ha tak i det hen. Og dette Se og Hør da, der står hun da på forsiden, ikke sant, en hel masse, og da... fikk jeg jo høre da fra en som hadde slått opp at det faktisk folk var villige til å betale 23 000 kroner per pers for å bo i en jordhytte med utedo. Det var bare for å bo. Og så kommer alt det andre, flyreiser og alt dette i tillegg. Folk er villige til å betale 30, 40, 50, 60 000 for en åndelig opplevelse. For å være der hvor Märtha er. Og hennes engler og alt dette her hun holder på med, disse fjøra, eller hva, jeg vet, jeg har ikke peiling, det er ikke interessant egentlig, jeg burde jo kanskje vite litt mer, men poenget mitt er at folk er så sultne og så desperate etter å få lov å oppleve noe av det overnaturlige. De er så desperate at de er villige til å underlegge seg de merkeligste ritualer. Har du sett? De klær på seg de rareste ting. De snakker med steiner. De hopper og spretter med trommer. De danser. De gjør så mye rart. I et håp om å få kontakt. Og det de egentlig ikke vet er at de er faktisk sultne på Gud. Det er han de vil ha. Og jeg tenker dette her, tenk om Gud kunne gi oss en kursendring. Så vi kunne komme til et sånt sted som Genesaretlandet. Der folk var så sultne. De forsto det overnaturlige. De var så sultne at når vi kom med det som Gud har, det som han har lagt ned i oss, dette DNA, med alt dette som vi har i forhold til ikke bare å be din aftenbønn, men faktisk et liv i kraft, med tegn og under og mirakler. Når vi kommer med det vi har, så vil folk gjøre sånn som her. Og det vil si til alle, Jesus er i byen. Det er ekte vare. Det er ikke noe fake. Det er gratis. Jesus med tegn og under og mirakler. Vi må være der hvor folk er, fordi de er sultne. De er så sultne og desperate. Her blir de jo vettaskremte hvis du går rundt med kollektbøssa. Skal du ha penger også? Nei, jeg skal ikke ha penger, men det har noe med at jeg ligner på en gammel pappa og litt sånne ting, så det handler om at vi gir og gir. Men det er jo ikke noe det at vi skal jo ikke ha penger for ting. Men vi blir jo kjempesure da. Hvis det er noen som skal ha penger for et mirakel, men å gå og betale 23 000 for å bo i en jordhytte med utedo. Nei, det er ingen som rister på huet for. Ja, selvfølgelig gjør vi det. Folk er sultne. Og vi som Guds folk trenger en endring i kursen. Sånn at vi sørger for at Jesus setter oss i land der hvor det er en åndelig sult, en åndelig hunger, der hvor folk er villige til å ta imot det vi har. Og så må vi være villige til å gi det. Vi må gi det, og gi det. Og jeg tror at den som vil, han komme. Den som vil, han komme. Og da tror jeg det at når du har Jesus med deg,
den samme Jesus som vi leser om her. Når du har Jesus i hjertet ditt, og du kommer inn på et eller annet område, et eller annet sted, det stedet du setter foten din på, det gir han deg. Og når du kommer, så er du et mandat at du skal etablere Guds rike på det stedet. Og Guds rike består av tegn, under, mirakler, fred, glede, håp, alt dette her. Der, det er vårt mandat at når vi kommer i land, uansett hvor vi er, så setter vi foten ned. Etablerer Guds rike. Guds rike. Det er et mandat vi har gitt. Vi er himmelborgere. Og vi har gitt et oppdrag, det er å etablere Guds rike. Så når vi kommer oss gjennom alle disse stormene i livet, så er det på tide å snu og sette foten ned. Og si at nå er det nok med sutring. Nå er det nok med stormer. Nå er det nok med alt dette her som prøver å stoppe meg. Nå er jeg lei av å ro og ro og stampe og stampe og stampe. Jeg er møkklei av alt sammen. Jeg vil ha det som Jesus har sagt at jeg skal ha. Jeg tror det. At hvis vi er villige til å la Jesus endre kursen. I hver eneste en. Ikke bare som menighet, men som enkeltpersoner. Så tror jeg at vi kommer til å se enda mer av eksemer som forsvinner. Smerter, hjerteproblemer, alt mulig sånt. Fordi at jeg ser det. Og det er ikke en teori jeg snakker om. For jeg ser det. Lille, pitte, lille Solfrid fra Vestfossen, Øvre Eiker, nede på Østlandet. Som ingen trodde skulle være noe som helst. Jeg får lov å se tegn, under, mirakler. Jeg får se mennesker frelst, satt i frihet. Jeg får se demoner som løper. Jeg får se alle disse tingene. Fordi jeg tror at jeg har fått et mandat. Og det samme mandatet har du. Og det er på tide at Guds folk begynner å gå ut i det. Slutt å stampe og stampe og stampe. Jesus, han står der. Og han ser. Og han kommer imot oss. Og kanskje han har tenkt seg forbi. Men det er vårt oppdrag å kalle på ham. Kom. Kom opp i båten. Kom opp i mitt liv. Kom opp i den situasjonen jeg er i. Og endre kursen min. For jeg vil se at du er den levende Gud. Jeg vil se det. Og det. Nå skal jeg hoppe ut av Markus. Har jeg lov til det? Zakaria, eller Zakarias. Zakaria. Kapittel 8. Kapittel 8, så tar vi fra vers 20. Så sier Herren, herskarenes Gud, enda en gang skal det skje at hele folkeslag og mange byers innbyggere skal komme hit. Innbyggere i den ene byen skal gå til den andre og si, la oss gå av sted for å bønnfalle Herren og for å søke ham. Herren, herskarenes Gud, jeg vil gå, jeg også. Og mange folkeslag og tallrike hedningefolk skal komme for å søke Herren, herskarenes Gud, Jerusalem og bønnfalle Herren. Og så kommer det verset jeg er ute etter. Så sier Herren, herskarenes Gud, i de dager skal det skje at 10 menn av alle hedningfolkenes tungemål skal gripe fatt i kappefliken til en jødisk mann og si, vi vil gå med dere, for vi har hørt at Gud er med dere. Og så sier du, ja, men Solfrid, jeg er ikke jøde. Ja, men det er Guds folk. Vi er Guds folk. Vi er poda inn på tre. Ja. Jeg kjenner hvordan akkurat det verset her, at det er
det er sånn som det hopper opp imot meg, at vi er på vei inn i de dager da de skal gripe tak i oss, Guds folk. Og de skal gripe tak i oss med kraft. Du kan tenke deg hvis du går ned over gata og 10 stykker tar tak i kleda dine. Og si, vi vil gå med dere. For vi har hørt at Gud er med dere. Gud er med dere. Immanuel, Gud med oss. Jeg tror det at vi er nødt til å være så ærlige og si det at det er dette vi trenger. Og så må vi være villige til å endre kurs, sånn at vi faktisk kommer til det vi faktisk skal. Vi skal være ambassadører. Vi skal være der hvor folket er. Vi skal være midt i der hvor folket er. Og jeg selv har en plan. Hvis du har lyst til å være med, så må du bare henge på. Bare du må oppføre deg ordentlig da. Det er kanskje du må oppføre deg bedre enn meg. Det står gå ut i alle, i all verden. Og jeg sier i alle verdener. Alle slags verdener. Og du ser noen er ute i bikermiljø. Noen er ute i blant folk som er i forretningslivet. Noen er ute i blant folk som driver med barnearbeid. Altså vi har forskjellige verdener av forskjellige ting og tang som Gud har gitt oss. Og jeg tror det at det er veldig viktig å gå ut i alle slags type verdener. Og jeg tenker, jeg har lyst til å gå der hvor folk er sultne. Jeg har lyst til å gå der hvor folk virkelig hungrer og tørster. Der hvor folk virkelig ønsker, de har en åndelig lengsel som er så voldsom at de er villige til å betale dyre dommer for det. Skjønner du hvor jeg har tenkt meg hen? Jeg vil inn i vepsebolet. Jeg vil inn der hvor folk er så sultne. Der hvor folk er så sultne. Og hvor jeg kan komme inn og etablere Guds rike. Jeg anbefaler ikke alle å gjøre det, for det skal være Gud. Men det som planen min er, og jeg vil gjerne at hvis du blir minnet på det, at du ber, fordi at planen min den er ganske klar. Jeg skal, om litt så skal jeg inn og snuse på en alternativ messe, og se litt mer hva som foregår. Og til høsten så kommer vi til å ha en stand. Og den kommer til å bli i Drammen. På alternativ messe. Jeg vil være der hvor folk er sultne. Der hvor folk er sultne. Der hvor folk leiter etter sannheten. Og da vil jeg se det samme som vi har lest om her. Da vil jeg se Guds allmakt og Guds nærhet. For der er folk sultne. La oss gå der hvor folk er sultne. La oss gå dit. Det er ikke noe vits å gå der hvor folk ikke vil ha det. Vi går der hvor folk vil ha det. Og folk er sultne. Folk er sultne, sultne, sultne. Og hvis ikke Gud har kalt deg til å gå på en alternativ messe, hold deg langt unna. Men hvis du kjenner i hjertet ditt at Gud, Herren sier, jeg er med deg, gå, gå. Så gå sammen med noen og vær et lys i mørket for de som leiter etter lyset. Jeg tror noen ganger når vi står i ting, så står Jesus der på stranda. Så ser han. Han ser oss. Han ser at vi sliter. Han ser deg. Han ser at du er der og tenker, ja, men ser du meg ikke, Jesus? Ser du ikke at jeg sliter? Du sa jeg skulle, du har gitt meg løfter. Du sa at jeg skulle bli frisk. Du sa at jeg skulle komme inn i dette kallet. Du sa at jeg skulle gjøre det og det og det. Men du sa at jeg skulle gå på andre siden. Hvor er du? Og Jesus står der på stranda og ser. Og så setter han foten ut på. Da må du passe på at du følger med, at du hører hans stemme. Og så kaller du på ham. Så tar du ham med deg. Og så tar han deg med inn i denne verden. Der hvor alt er mulig. Og så tenker jeg noen som sier, ja, lett for deg å si det, Solfrid. Lett for deg å si. Det har ikke vært noe lett vei hit hvor jeg er nå. Det har ikke vært noe lett vei. Og det blir ikke noe lett vei. Det er Jesus har ikke sagt det skal være lett. Han har ikke det. Men han har sagt, helbred syke, kast ut demoner,
Han har sagt det, har han ikke det? Var det kun til evangelister? Nei. Åh! Ups! Du vet hva en evangelists oppgave er? Det er ikke å gå ut på gater og streder, men det er for å utruste de hellige til tjeneste. Og hvem er de hellige? Det er de troende. Du vet at Jesus holder øye med oss. Han lar blikket hvile på oss den hver tid. Han slipper oss ikke av syne på noe som helst vis. Men jeg tror det at han har lyst til å endre kursen din litt. Så spørsmålet, vil du la han få lov? Vil du la han få lov til å endre kursen, sånn at du kommer inn i litt medvind? Hadde ikke gjort noe for litt medvind, kanskje? Hadde ikke gjort noe for lov til å oppleve litt mer av det som skjer? Jeg tror at Jesus er i ferd med å føre menigheten sin. Sin menighet. Ditt. Men da må vi si ja. Og så må vi ikke være så redde. Når det skjer ting som vi ikke er vant til. For det står ingen steder at han skal komme til deg gående på vannet. Og han skal se ut som et spøkelse. Står ikke det? De hadde ingen referanser. Disse disiplene som satt der i båten og skreik. De hadde ingen referanser til at det var en eller annen profeti som sa det. At Jesus skulle. De kunne ikke si at det står skrevet og det står at det skrevet. At det skal komme en mann gående til deg på vannet. De måtte bare tro det. Da Gud åpenbarte seg i tornebusken hadde heller aldri skjedd før. Ingen henvisning, ingen skrifthenvisninger, ingenting, men han gjorde det. Og det var Gud. Det vil skje ting fremover som du kanskje ikke forstår. Og som du tenker, er det der Gud? Og da må du kjenne stemmen hans, så må du vite hva som er Gud og hva som ikke er. Fordi det vil komme en strøm. Det vil komme, fordi du drives av en strøm som ikke du har styring på egentlig. Så drives du av Guds ånd på en sånn måte at det vil komme nå, enten du vil eller ikke. Så vil det komme en bølge av et Guds nærvær som ikke har vært tidligere. Hvorfor? Fordi Bibelen taler om det. Det vil komme en bølge som er så voldsom, den vil være høyere og større enn noe annet som du noensinne har sett. Og det vil skje tegn, under og mirakler som du ikke har tenkt og hørt og visst kunne skje. Det vil skje manifestasjoner av den hellige ånds kraft som du tenker, er det Gud? Det vil skje massevis av forskjellige manifestasjoner av Guds herlighet som vil skylle over hans folk fordi han ønsker å omsider overta. For vi sitter, ja, jo, ja, tja. Og hvis Gud skal få tak i oss, så må han få muligheten til å bare dynke oss fullstendig. Overskylle oss med en åndelig tsunami. Jeg tror at det sitter mennesker her som opprinnelig er utvalgt og kalt helt spesielt til denne siste tiden. Som har et oppdrag og et mandat, og som skal faktisk føre mennesker langt inn i det som Gud har. Men du har ventet og ventet og ventet og ventet på et eller annet tegn. Jesus har gitt deg et tegn, og han har sagt gå. Helbred syke. Kast ut demoner. Vekk opp døde. Gjør disipler. Forkynn evangeliet om riket. Det er oppdraget. Det er på tide vi gjør det. Det er på tide vi gjør det. Og da sier du til deg, ja, men Solfrid, jeg vil det, men hvordan da? Ja, men så lær deg det. Helligånd skal lære deg alle ting. Studer det. Be over det. Søk det. Dra til stedet hvor folk er i den salvelsen hvis du må det. Men lær det. Og gjør det. For Guds rike er midt iblant oss. Og Jesus kommer snart.
Jesus kommer. Og han kommer meget snart. Vi vet ikke timen. Men det er på tide at vekkelsen skyller over oss. Oss kristne. For vekkelse er ikke at de der ute skal våkne. Det er at du og jeg skal våkne. Vekkelsen er at vi skal reise oss. Og være våkne og være edrulige. Og se hva som skjer og kjenne tegnene i tiden. Og bevege oss i det Gud har sagt. Og være lydige til Guds ord. Det er vekkelsen. Og den kommer enten du vil eller ikke. Fordi Gud har sagt det. Han har sagt det. Han har bestemt det. Og da blir det sånn. Og da spør jeg deg her i kveld. Skal du være med? Yes. Og hvis du skal være med, så må du være litt mer barnslig. Du må være litt mer gal. Du må være litt mer frampå. Du må være litt mer ekte. Du må våge å bare gi slipp på hele slipset og alt sammen. Altså, jeg er veldig glad i menn med slips, ja, men du skjønner tanken. Du må våge å slippe tak i båtripa og komme deg ut på vannet. Du må våge å gå, og du må våge å kaste deg ut. Så ergo, så hele min utfordring, den går veldig, veldig, veldig enkelt ut på det. Kom i Jesu navn, og la Gud møte deg. Jeg trenger ikke å møte meg, du må møte ham. For det er han som kan endre kursen din. Det er bare han som kan endre kursen din. Ingen andre kan gjøre det. Det er ved Guds ånd og ved Guds navn at vi forløser disse tingene. Og så hender det noen ganger at jeg sier at ja, Solfrid la hendene på meg. Men veldig ofte så kan det være at Jan Ole la hendene på meg. Eller Anne Irene la hendene på meg. Eller David gjorde det. Eller Kenneth gjorde det. Eller en eller annen. Det er samme det. Det er bare Jesus. Vil du være med? Skal vi gå? Skal vi reise oss? Skal vi være Guds folk? Skal vi leve sånn som man har tenkt? Og så tenker du, ja, jeg er for gammel, Solfrid. Ja, hvor gammel var Moses da? Dessuten i går så snakket jeg om det å være midt i livet. Den som gikk glipp av det hadde et problem. For du er midt i livet. Det er ingen unnskyldning. Slutt med unnskyldning, med begynn å gå. Begynn å gå. Ikke kjempeskritt, men begynn å gå da, menneske. Kom deg ut. Begynn å gå og se at Jesus gjør tegn, under og mirakler. Og det største tegn og under og mirakler, vet du hva det er? Vet du hva det største miraklet er? At du blir frelst. Yes! Halleluja! Frelsen, det umulige, at et menneske tar imot Jesus og blir født på ny, at det blir en ny skapning, er det største miraklet av alle, som du aldri ser en helbredelse, men du får lov til å lede noen til Kristus, så er det det største miraklet. Da går du med miraklenes Gud. Da går du i ledetog med miraklenes Gud. Og her er det folk som har ledet folk til Jesus, og det er det største miraklet av absolutt av alle. Og alt det andre, det er bare herlige frynsegoder. Er du klar? Halleluja. I kveld så skal det skje flere helbredelser. Og kanskje ved din hånd. Fordi Jesus er i deg. I kveld skal mennesker bli løst. Men det er så mye som du vil. Så mye som du vil. I kveld så har du muligheten. Dette er ditt øyeblikk. Dette er ditt vindu. Sant? Og det er ikke sånn at, å nei, hvis jeg ikke tar det nå, så kommer Jesus til å glemme meg. Neida, men han kaller, og jeg kjenner det så utrolig i hjertet mitt. Og det er ikke bare fordi at det, at, så, Hvis du kjenner at Jesus banker på, så ikke sitt i stolen din og vent. Ikke vent på invitasjonen min en gang. Bare kom til ham. I Jesu navn. Amen. Amen. Invitasjonen er gitt. Resten er opp til deg og Jesus. Amen.